Hvilke kamper det som gjenstår på det skjeve feltet? Det kampen for selvfølgeligheten. Det ikke nok at man sier at ja, nå tolererer vi alle, nettopp fordi å tolerere betyr å tåle. I det øyeblikket at det akkurat like selvfølgelig å være homo som hetero, som trans, som inter, som hva det nå enn måtte være av det vanlige og uvanlige, da kan vi gå i tog sammen. Da må man være synlig. Det skjeve mennesket, i alle fall de som orker det og holder det ut, må være tydelige. Man må kysse hverandre på offentlige steder, man må leie hverandre, man må vise verden med stolthet hvem og hva en er. Det er jo noen mennesker som grøsser og får ubehag ved syna eller nærheten til homoseksuelle, lesbiske, transpersoner for den saks skyld. Og det er klart at de har et problem. De har et problem som ligner på det problemet noen har med edderkopper og slanger og sånne ting. Altså, de har en fobi. Og det som blir så viktig med dette, det er å prøve å tenke gjennom hvor har jeg lært dette? Hvor har jeg lært det at noen av mine medmennesker er til å gremmes over eller ekles ved? Svaret på det vil jo selvfølgelig være forskjellig. Noen av de som ekler seg gjør det nok fordi at de har noe i seg som dette homoseksuelle, lesbiske, trans berører, og som de må beskytte seg mot. Det gjelder ikke alle, men definitivt noen. Som på overflaten så skal vi bare avvise det og si at det vil vi ikke ha. Og på den andre siden så må man jo hjelpe disse folka til å kunne bevege seg i naturens blomstereng uten å bli kvalm av det. Hva de store hindrene som gjenstår for at, på en måte, at folk skal kunne leve frie og gode liv sånn blant skjeve i alle varianter? Jeg tror det som enda hindrer gode og frie liv, det er jo at de som er imot det vi kaller gode og frie liv, hvor får de sin støtte hen? Enda er det slik at de får støtte i en del religiøse miljøer. De henter dessverre også enda støtte i psykiatrien. Så lærer man dette noen ganger hjemme. Jeg kaller det for passiv mobbing. Det er når familien sitter og ser på fjernsyn, og det kommer et program som viser et eller annet skjev, så sier mor og eller far eller hvem det måtte være, fysj og æsj. Og ved siden av der så sitter du fryktbar jord for skam. Fordi at lille Anne vet at hun er begeistret for jorden. Det vet ikke mor, det vet ikke far. Men de planter skam på hennes fryktbare jord. Det er også mobbing. Uten at man tenker over det. Veldig, veldig viktig å gripe fatt i.